Volleyball er en veldig krevende og litt vanskelig idrett å begynne med i unge alder. Men minivolleyball har gjort at det er enklere å kunne starte tidligere. Da har vi mindre bane. De er færre på banen òg, og de har lov til å begynne med, så er det lov til å kaste og holde. Noe som gjør at du får en lengre ballveksling. De får flotte forflytninger. Og så bygger det på etter hvert med mindre hold og mer spill. Og ser at ungene trives med det, og de får mestringsfølelse og lærer seg volleyball fra tidlig alder.